Velkommen inn i WordPress. Her har jeg en rykende fersk blogg som jeg ikke har gjort noen ting med, som jeg skal nå gjøre om til en klasseavis. Sånn ser det ut for meg når jeg åpner. Som sagt så oppdaterer WordPress seg veldig ofte, så det kan se annerledes ut hos deg. Det første den spør om er at om jeg vil ha en veiviser som hjelper meg å sette opp designet på denne bloggen. Jeg velger i dette tilfellet å trykke på hopp over. Og jeg kunne også lagt inn et slagord, og det velger jeg også å hoppe over. Nå skal jeg velge et design, og da går jeg bort på knappen som heter design, og så kan jeg velge å tilpasse, men jeg velger det som heter temaer. Som veldig mye annet i WordPress, så vil man selge og selge og selge og selge innhold, og her kan man kjøpe forskjellige designer. Jeg foreslår at du bruker et design som heter 2016, som er gratis. Det fungerer godt til klasseavis. Så da begynner jeg å skrive 20 på toppen her, og så går jeg ned, og så trykker jeg på dette nettstedet som heter 2016. Her får jeg se hvordan det ser ut. Og så går jeg og trykker på aktiver utforming, og den er gratis. Og så trykker jeg tilpass nettstedet. Det første jeg skal gjøre her er at jeg skal bytte ut dette toppbildet. Og da går jeg inn på der det står toppbildet, og her har vi flere muligheter. Dette bildet på toppen, det er best hvis det har en oppløsning på 1200x280. Og det som kan være kult i en klasseavis, det er å lage et spesialbilde, og det gjør man for eksempel i Paint. Hvis man går inn i Paint, og så går man inn på der det står endre størrelse, så går man på piksler, og så skriver man inn 1200x280, og så trykker man OK. Og så kan man sette inn bilder, skrive, tegne inn i dette toppbanneret. Som du ser, så blir dette et veldig avlangt bilde. Det går an å bruke forhåndsinnlagte bilder her, men det skal vi ikke gjøre i denne oppgaven. Man kan legge til et eget personlig bilde, men da må vi tenke på at det skal være langt og smalt. Så da, hvis jeg trykker på legg til nytt bilde, så har jeg for eksempel et bilde av meg og en del av de andre som underviser på IKT-MOOC, så velger jeg det bildet. Jeg har bladd fram på datamaskinen min allerede for å finne dette bildet. Og så trykker jeg velg og beskjær. Og som dere ser er et problem med dette bildet her, for Eva er litt kortere enn hos andre, hun som står til høyre, og da blir det vanskelig å få med ansiktet til Eva. Så da er det å dra dette området nedover da, til hva som er viktig som man vil ha i toppbildet. Og hvis vi gjør en sånn mellomting der vi tar skalpen av meg og Ole, og så tar vi kaka til Eva, så får vi et banner, og så velger jeg per beskjær bilde. Og da får vi inn dette som det nye toppbildet på bloggen vår. Så trykker jeg på publiser for at denne forandringen skal bli permanent. Hvis jeg ønsker å editere på toppteksten, så kan jeg trykke på denne pennen, som gjør at jeg kan for eksempel sette inn et utropstegn etterpå. Og hvis jeg vil skrive inn et slagord, så skriver jeg det også inn her. Og husk også her å trykke på publiser for at det skal være med i den endelige versjonen.